Med tidligere malte vegger så passer det fint å bruke interiør PVA-maling glans 07. Her i den stuen her har vi valgt lyse vegger, for så å bruke litt farger på puter og gardiner. En enkel måte å finne ut hvor mye maling man skal kjøpe inn, det er å ta lengde ganger høyde på veggen, så får man riktig antall kvadrat, og da bruker på sånne flater så går det ca. 6-7 kvadrat per liter maling per strøk, sånn at man må gange det opp med to. Så man må alltid male veggen to strøk. Man tetter hull etter oppheng av bilder og lignende med akryl. Tar man bare litt grann oppå og stryker ut. Sånn, da er veggen klar. Det her er en veggrull. Litt lengre bust enn den vi bruker på takene, for å få litt grann struktur. Denne her er 25 cm. Det får oss også mindre, men vi synes det er best å bruke den brede. Vi tar ofte kantene først, for å kunne få den samme strukturen som rullen gir, helt inn, eller så langt inn på hjørnene som det lar seg gjøre. Da er det viktig å passe på å mate rulla ordentlig godt med maling, sånn at vi slipper å få skjolder. En liten sånn vridning på rullen, så drypper det ikke, så søler du ikke så mye. Legg et lite press på utsiden av rullen. Når man ruller bortover veggen, da får man et fint resultat. Da er veggen ferdig i første strøk, så da må den få tørke noen timer, og så kjører vi på strøk nummer to. Det er viktig å ha ordentlig gode pensler, en sånn vinkelpensel som det her, gjør at vi kommer inn i hjørner og kroker og kriker, der hvor det ellers hadde vært litt vanskelig å komme til, så er denne veldig fin. Sammen med rullene, veldig viktig å ha god rull med nok bust på, som gjør at det blir et penere resultat, hvor man også bruker godt med maling på, så blir det ikke skjolder.